ikke gjør det. Hjertet er klar. Jeg trenger mer tid. Jeg gir deg mer tid. Geige faen! Jævla sop! Gi meg spaden vekk. Vi mister tid, fordi vi ønsker å vinne tid. Vi har drept dvergen. Du har drept dvergen.
Bø. Listige plan, hæ? Ikke tenk på det. Skal du skyte meg nå? Nei, høna! Game over. Ikke gjør det.